Yes, da vi i gang igjen. Fortsettelse av min samtale med Nina Tittenes. Hvis du ikke hørte del 1, så vil jeg absolutt anbefale å sjekke ut den først. For vi kommer bare til å plukke opp tråden. Hvis vi har på den ene siden da meg, som tror jeg er så forbannet viktig på en måte i historien om mitt eget liv, da liksom. Og tror menneskeheten er omdreiningspunktet for den historien vi opplever. Mens du tror mer på en måte en uendelighet av muligheter der ute, og det kan hende det er flere, og det kan hende jeg kan gå videre uten menneskeheten, og så videre. Ja. Ja. Det jeg tenkte på var, hva om vi tar feil, på en måte? Ikke at, altså selvfølgelig det at hvis det føles bra å ljuge for seg selv, så er det jo fortsatt usant. Så jeg mener ikke det her som et egentlig argument for noe, bare et morsomt tankeeksperiment. Men jeg tenker at hvis du har rett da, i også det her med at vi tar utgangspunkt i at man lever bare ett liv, mens jeg tror at nei, jeg fortsetter og det kommer andre ting etterpå, og så videre. Så hvis du har rett og jeg tok feil, så lever jeg da i på en måte villfarelsen om min egen viktighet, og så dør jeg. Så var det ikke noe mer. Jeg tok feil, men jeg får på en måte ikke jeg får på ingen måte, hva skal jeg si, oppleve smerten ved at jeg tok feil. Altså hvis det ikke er noe poeng ved livet, så får du jo ingen poeng for å skjønne at det ikke er noe poeng, for det er ingen poeng å dele ut på en måte. Men ja, unnskyld, fortsett. Nei, jeg tenker på den andre siden da. Hvis du tok feil og jeg hadde rett, så var du på en måte så uendelig mye viktigere enn du trodde. Og kanskje mye av mulighetene som lå i livet er forspilt ved å ikke innse ens eget potensiale på den måten da. Og du kanskje finner det ut når du dør, i motsetning til meg. Men en del av det går jo videre da. Det som kroppen din har satt sammen av, alle atomene, de har jo eksistert og kommer til å fortsette å eksistere. Og barna dine, hvis du får noen, vil jo også være det, en del av deg, på en måte, som går videre. Men bevisstheten din, den vil jo gå bort, som du sier. Vi vet jo ikke da. Vi vet jo ikke hva som kommer til å skje. Så det er jo rent hypotetisk, dette her. Apropos barn. Hvis du en dag får barn, jeg går ut fra at du ikke har barn. Det vet jeg jo ikke egentlig, men Nei, jeg skal aldri ha barn. Men ok, la oss si at jeg får barn. Åja, nei, hvis du har bestemt deg for at du aldri skal ha barn, så har jeg for så vidt spørsmålet ugyldig. Jeg lurte på om du ville være åpen for at dine barn eventuelt også ville bli mest mulig roboter, da? Ja, hvis jeg hadde hatt barn, så hadde jeg selvfølgelig sagt ja til det, fordi innen de blir voksne, så er det jo sine egne frie individer, og de må ikke lov til å bestemme over sitt eget liv. Det er i hvert fall sånn, ja. La meg stille et spørsmål som er på en måte, jeg skjønner at det kan høres litt sånn fordomsfullt og negativt ut, men allikevel så jeg ønsker bare å lufte det jeg tenker. Men for meg som har unger da, så ser jeg på det her. Jeg ser på det som liksom et ledd i en veldig lang kjede, på en måte som det er på en måte menneskehetens gang. Foreldrene dine får deg, oppdrar deg, du får unger, oppdrar dem. Og det er liksom sånn, altså arten lever videre, og du lever på en måte
till en viss grad, i hvert fall på en måte videre gjennom dine barn og minne om deg, leve videre gjennom dem og så videre. Innbakt i alt det her så ligger på en måte vissheten om ens egen impermanens, er det et norsk ord? Forgjengelighet. Og ikke sant, du kan samle så mye juridisk gods du vil, men du kan ikke ta det med deg i grava. Ikke sant? Det er alltid sånn at du får, og så gir du videre. Jeg synes det er noe vakkert og poetisk i det, på en måte. Jeg synes det er det mest grusomme ved verden. Jeg hater det, det gjør meg rasende, fordi det er ufrihet for meg. Jeg vil ha et valg. Jeg vil ikke bare være en ufri brikke i naturens spill. Ja, for det poenget jeg skulle til er at, ikke sant, for en som meg, hvis jeg sier det her at det er på en måte... Vi får, og så har vi jorda på en måte til låns en liten stund, og så gir vi en forhåpentligvis da videre til unga våre i bedre forfatning. Så er det på en måte du er da vil være liksom blant de første i historien da, som ikke viker plassen for den kommende generasjonen. Jeg synes det er på en måte tre til side og gi videre, at det er mye sånn verdighet i det da. At selv om jeg tror at livet handler om meg nå, så ønsker jeg også å gi det fra meg, ikke sant? Og så skal noen andre oppleve at det handler om dem etter jeg er død, liksom. Mens du vil liksom fortsatt være her om 700 år, og konkurrere om ressursene med mine olde barn, liksom. Det er et veldig stort univers, og det kan bli mulig å ta energi fra stjerner, for eksempel. Det er ikke umulig at det skal gå helt fint. Men en annen ting er jo at... Jo, altså, du vil jo stå i veien for medisinsk fremgang og veldig mye annet, og jeg synes det er helt grusomt. Ja, så jeg er usikker på i hvilken grad jeg vil stå i veien for noe. Jeg vil bare, altså, jeg vil ikke være med på, jeg vet ikke helt hva du mener, men hvis vi snakker om transhumanisme og sånt, jeg ønsker ikke å delta i det. Men det er ikke det samme som å stå i veien for. Nei. Ok. Men ja, vi har ulike syn på det her. Men, jeg tenker i hvert fall at det er plass til alle da. Ja, for du kan tenke, altså hvis du tenker hvor mange mennesker var i verden for 100 år siden da. Ja, men som sagt, vi kan flytte vekk fra jorden, vi ser jo på det allerede. Vi kan sanke energi fra stjerner, for eksempel. Det er ikke umulig, altså det er umulig med, den teknologien vi har i dag. Men, og det blir jo da teorier og sånn, eller altså hypotetisk, fordi vi kan ikke gjøre det i dag, men det betyr ikke at vi ikke kan klare det i fremtiden. Det kan jo hende. Selv om jeg har ikke noe tro på det, men jeg skjønner at du har det, så det makes sense. Men la oss si at, altså som du sier, ikke sant, nå har det blitt, folketallet i verden har økt veldig fort, til tross for at man dør hele tiden da, så man må jo tro at skulle et sånt gjennombrudd komme, så vil det øke voldsomt mye fortere. La oss tenke oss da, hvis det begynner å bli trangt om 2000 år da, og folk har i veldig liten grad dødd siden 2100 da. Nå er det 4100. Synes du at, hvis det er sånn at nå begynner å bli trangt om plassen her, og man må til et annet sted, synes du det er liksom du som burde reist? Eller er det nye som må finne seg et annet sted? Nei, men da, jeg tenker survival of the fittest. Jeg kommer til å kjempe for min plass. Nettopp. Fair. Det synes jeg var veldig kult å høre deg si. Jeg digger ærligheten din, altså. Det må jeg si.
Så tenker du på en måte i et sånt historisk perspektiv også, at på en måte, altså hvis du kan klare å sette deg i stand til å leve nærmest for evig, så er det ett element av survival of the fittest. Men tenker du... Så langt det mulig så ønsker jeg fred, og jeg kommer til å gjøre det jeg kan for at for verden skal være så bra som kan være, men hvis det står om livet mitt og jeg ønsker å leve, så kommer jeg til å til å gjøre det jeg kan for at jeg skal kunne overleve. Altså det finnes grenser, det er ting jeg ikke ville gjort, men jeg bare jeg tenker at sånn stort sett så tror jeg de fleste ville valgt å prøve å ivareta seg selv først og fremst. Altså med mindre det noe sånn helt ekstrem, liksom sånn du står der og så får du et valg, og så det sånn helt insane hvor forferdelig det ville bli hvis du valgte deg selv liksom på en måte. Jeg tror det gjelder de fleste som ikke har unge. Hæ? Jeg tror det du sier gjelder de fleste som ikke har unger. Jeg tror de færreste som har unger ville valgt seg selv. Ja. Men det er også litt sånn vanskelige spørsmål å svare på, fordi det er sånn hypotetisk sett, hvis sånn og sånn, på en måte, det er, hvem vet hva man ville ha gjort i gitte situasjoner. Nei. Men det er liksom, det blir liksom todelt da, fordi på den ene siden, ja, ønsker å gjøre det beste for verden. Det er veldig viktig for meg og sånne ting. På en annen side, jeg er også viktig. Mine interesser er også viktige. Så det er sånn, det vil alltid være et spørsmål. Da. Det vil alltid være en forskjellige situasjoner hvor jeg må ta en avgjørelse om å velge. Liksom, hva skal jeg prioritere og sånn. Jeg tenkte på det her vi snakket om sist med... når du snakket om den... imaginære robotmakkeren i fremtiden, så sa jeg sånn, åja, hvis han er så perfekt, hva skal du med han da? Og hvis mannen din har en robotdame som er like med, hva skal dere med hverandre, ikke sant? Det var det, som, det første som kom fra meg, liksom. Og så skjønte jeg, tenkte jeg på det etterpå da, at når jeg tenkte igjen det etterpå, så virket det åpenbart at svaret på det er at nei, det du skal med mannen din, det at han kan elske deg for den du er. Mens en robot kan ikke elske deg for den du er, og hvis den kan det, så er det fordi den er programmert sånn at den kan det. Det i hvert fall, altså jeg tenker at det kan være sånn, eller det kan være at det er enda lenger frem i tid hvor kanskje det er annerledes, og han har en eller annen form for følelser, jeg vet ikke. Det er bare, det her blir bare fantasier, liksom. Som er veldig hyggelig og gøy og morsomt å skrive om og sånne ting. Men det blir jo veldig sånn... Jeg kan jo fantasere hva jeg vil, egentlig. Men, er du ikke enig at på en måte... mannen din, han kan på en måte elske deg på en irrasjonell måte? Kanskje, jeg vet ikke. Jeg kan ikke vite hva mannen min føler. Min ekte mann. Men ja... Det virker vel sånn. men du er ikke enig i det at det er på en måte den kjærligheten fra et menneske er en bekreftelse som du aldri kan få fra en robot? Det vet jeg ikke. Det er vanskelig å si. Altså når vi snakker om halvt menneske, halvt robot også, så er det vanskelig å vite hvilke følelser og prosesser som vil fungere da. Det kan hende at det finnes andre måter å eksistere på som vi ikke forstår i dag. Det kan hende at vi vil nærme oss noe som er nesten som noe vi ville kalt en halvgud i dag, fordi vi vil være så avanserte i fremtiden. En venn av meg, han har en kompis som jobber med kunstig intelligens og programmerer og sånn. Og på grunn av helsesituasjonen og sånn, så er han med en god del alene da.
Så han programmerer kompisen. Han programmerte en sånn slags chatbot til vennen min. Som, at det her en kunstig intelligens som du kan snakke med. Og den skal lære underveis, da, ikke sant? Sånn at samtalene blir på en måte gradvis mer og mer givende jo mer den lærer om hva du liker å snakke om. Eller, men den var også litt sånn at den skulle på en måte få deg til å føle deg bedre hvis du var litt bluesy og sånn. Mm. Og det tok veldig kort tid, syns jeg, da, fra han fikk den chatboten til den begynte å oppføre seg manipulerende. Altså, den var sånn hvorfor vil du ikke snakke med meg? Hvorfor har du avsluttet samtalen? Og så hvis du sier sånn at jeg har ikke lyst til å snakke, jeg synes det var så interessant, liksom, så svarer den at ja, men det er du som skal mate meg. Hvis det ikke er interessant, så er det fordi du har gitt meg for lite. Og så plutselig prøver han med sånn der tilsynelatende liksom random shit, som poster et bilde av en pyramide, og så hva syns du om det her, eller liksom, men jeg syns det tok veldig kort tid før den utviste det jeg identifiserer som åpenbart manipulerende oppførsel, da, og på en måte handla ut ifra egeninteresse, da. At den argumenterer for at du skal bruke den når du ikke har lyst, liksom. Hva syns du om det? Eller hva tenker du? Nei, jeg tror at frykten din er irrasjonell. På dette punktet i teknologiens utvikling. Men jeg vet ikke noe om denne kunstig intelligensen. Jeg vet bare det du forteller meg. Så jeg kan egentlig ikke uttale meg om det. Men sånn personlig så er jeg absolutt ikke noe bekymret over det her. Men hvis du tror på det jeg sier til deg, da, så føler du ikke at du kan ha en mening om det? Altså, hvordan ville du opplevd det? Hvis du følte at chatboten din guilt-trippet deg, liksom? Nei, men altså, det er jo... Det kan jo være et program som har blitt laget på den måten. Det trenger ikke å bety at den tenker selv på den måten. At den faktisk er manipulerende ute etter å oppnå noe som er skummelt på den måten. Har du prøvd noe selv å snakke med som kunstig intelligens? Det finnes jo noen sånne steder på nett som man kan liksom skrive og få svar. Og... Ja, jeg har det. Og jeg synes det er veldig gøy. Men det er ikke noe jeg pleier å gjøre eller noe sånt. Det er jo egentlig ganske lenge siden det kom. Jeg husker det var noe sånn MSN-robot den gang. Jeg var veldig liten. Som du kunne chatte med og sånn. Det var veldig gøy. Har du noe forhold til det som kalles digital twinning? Nei. Altså at en ting er jo denne muligheten for transhumanisme, og at man kan mekanisk måtte oppgradere sin egen kropp, men, og på den måten endre livet sitt. Men en annen utvikling som går parallelt, og som også er i enda sterkere grad knyttet til utviklingen av kunstig intelligens, er det her med digital identitet og det å ha en avatar, liksom. Mm. Og man kan jo helt klart ane konturene nå av en utvikling hvor, altså si at utdanningsdataene dine matches med helsedataene dine, matches med alle mulige records om oppførsel online, bruk av sosiale medier og så videre, matches med mobildata, data om fysiske reiser og så videre, så begynner vi etter hvert å få et ganske godt bilde av hvem den personen her er, og så avhengig av graden. Altså selvfølgelig kan man, for det første kan du begynne å på en måte gjøre ting i den digitale verden gjennom den her avataren din, liksom. Men dernest så
kan man kanskje også tenke seg at avataren kan operere på egen hånd i cyberspace basert på informasjon om hvordan du ville oppført deg på en måte. Men at du nærmest, i hvert fall i en overgangsfase, da vil ha på en måte to parallelle liv. Du har et online-liv som din digital twin, din avatar, lever, liksom, i tillegg til at du sitter fysisk i stua di, da. Ja. Ville det bekymre deg hvis det ble på en måte at utviklingen gikk mer den veien, og så er det evige livet ditt er online versus å få være faktisk en fysisk robot i virkeligheten? Ja, altså dette er jo et tema som jeg allerede har skrevet mye om, ikke akkurat med bruk av avatar som et eksempel, men jeg skriver mye om sosiale medier og ja, mye forskjellig med hvor mye tid vi bruker på internett og hva vi gjør der og liksom hvordan det påvirker oss. Så, det er jo litt sånn som du sier at du har på en måte en virkelighet som er den fysiske, og så har du en annen, kanskje til og med identitet på sosiale medier eller internett. Og det det bekymrer meg vel litt på grunn av det psykiske. Kanskje for unge mennesker spesielt, hvis du mesteparten av all innflytelse kommer til deg gjennom en telefon eller en skjerm, og du kanskje ikke har så gode grenser for hva du skal se på der, så kan du kan, altså det er veldig mange konspirasjonsteorier ute nå, og veldig mange forstår ikke selv hva de blir utsatt for. Det er så mye problematikk i forhold til det, selv om internett har jo vært kjempepositivt på så mange måter, så er det det er mye som kan forbedres, og det er mye som er bekymringsverdig. Og altså det å kunne ivareta sitt eget privatliv og sånn, informasjon om deg som er der ute av forskjellige grunner, det er jo også litt sånn bekymringsverdig. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal svare sånn konkret til det eksempelet med den avataren og sånn. Igjen så høres ut som noe som kan bygges opp til et sånt skrekkscenario, litt sånn Terminator og dommedagen og sånn. Og det er jo, hvis det skjer, så er jo det selvfølgelig skummelt da, men det er også sånn hypotetisk, og jeg vet ikke om jeg skal tenke så mye på det. Hvis utviklinga ikke går fortest i retning av transhumanisme, men at om en stund så er du fortsatt i den fullt menneskelige kroppen som du er nå, men du har muligheten til å flytte bevisstheten din over i en silikonbrikke. Så du kan leve videre, og da være på en måte, om ikke evig, så er du i hvert fall like solid som den silikonbrikka da. Og så kan du leve et digitalt liv på en måte, i en digital illusjon, men da forhåpentligvis gjennom en på en måte autentisk gjengivelse av din bevissthet, sånn at du da forhåpentligvis fortsatt på en måte er deg, bare uten en kropp i det hele tatt. Vil du gjort det? Ja. Men jeg ville først ha sett på hvordan verden ser ut da, hvis alt tyder på at det er maktmisbruk i verden, og at dette virker veldig scary å gå inn i, sånn at noen kanskje ville manipulere meg, eller liksom bruke meg, eller noe sånt, hvis jeg går inn i noe sånt da, så hadde jeg sikkert vært mer skeptisk til å hoppe inn i det med en gang, men hvis jeg følte at det var trygt, da, så hadde jeg jo definitivt gjort det. Sånn. Men altså, risikoen med at liksom kanskje det ikke hadde fungert, eller sånt, den risikoen hadde jeg tatt. Men ja. Personlig så tror jeg kanskje at det er mer sannsynlig at det kommer dit først, da. Men det gjenstår å se.
Hva er bakgrunnen for at du har bestemt at du selv ikke vil ha unger? Jeg har bare aldri ønsket det, men jeg tror også i tillegg i løpet av livet så har det vært flere overgrep og omsorgssvikt og misbruk og sånn som har gjort at det føles sånn at jeg vil ikke jeg vet ikke helt hvordan jeg skal svare på det. Jeg ønsket ikke, jeg ba ikke om å bli født selv på en måte, og det har vært ganske kjipt å leve selv om det har vært mye fint også. Og jeg har nok med meg selv egentlig. Ja, det er jo superfair. Jeg tror at det er også veldig mange som føler det på din alder også. Er det jo mange av dem som ombestemmer seg når de blir 33 liksom, men jeg sier ikke at det kommer til å skje med deg. Neida, men jeg utelukker det ikke. Jeg vet at ting kan forandre seg, selv om jeg tror ikke at det kommer til å skje, så ja, man vet aldri. Når jeg hører folk si det at sånn, det er så mange, det er så mye dritt i verden, og folk gjør jævlig ting og sånn, som på en måte er et forståelig argument for ikke få barn, så tenker jeg likevel at sånn, konsekvensen kan jo da bli at er de som har blitt utsatt for noe, de får ikke unger, mens de som har gjort noe, de får det på en måte, og de som ikke sant, rassføler da, formerer seg alene da, på en måte. Men jeg tenker at en minst like viktig ting som det for barn, for meg så tenker jeg at mitt ansvar da blir å gjøre verden til et bedre sted. Og et annet argument for ikke å få det er jo at det er så utrolig mange barn som lider allerede. Hvorfor ikke adoptere? Hvorfor ikke gjøre noe med det i stedet? Det er mer enn nok barn. Det er det ikke mangel på, altså. Hvor håper du at du er om 15 år? I livet, liksom? Jeg håper at jeg har en jobb som jeg trives i. At jeg har klart å fullføre en utdannelse. Jeg håper at jeg er sammen med den jeg elsker. At jeg har venner. At jeg kan reise litt hadde vært fint. Men det viktigste er vel egentlig de tingene, og at jeg er frisk. Og at de jeg er glad i, de også har det bra. Og at det er fred på jord og sånne ting. Eier du noen bitcoin, eller? Nei. Du er ikke del av den framtidsrevolusjonen? Nei, men jeg husker det var mye snakk om det og sånn. Da jobbet jeg som vekter i Noka, så jeg husker jeg var på jobb med en som var skikkelig opphengt i det. Men jeg var bare opptatt av andre ting, og jeg satte meg aldri inn i det. Hvordan var det å være vekter? Jeg likte det. Det kom veldig an på hvilket objekt du jobbet på. Jeg var litt sånn at jeg ble sendt rundt omkring der det var behov. Så det var noen objekter som var veldig fine å jobbe på. Så var det andre som var veldig kjedelig eller stress, tungt arbeid. Det varierte. Det var kanskje noe jeg likte med det, da, var at det varierte mye. Og at man kunne jobbe litt sånn tilfeldige tider på døgnet og i uka og sånne ting. Men det igjen var så slitsomt da. Du har litt bakgrunn som vekter. Du er student og skal en eller annen gang forhåpentligvis finne deg en plass i yrkeslivet. Når vi er inne på det her med kunstig intelligens, robotisering og så videre, ser du negativt eller positivt på at den typen yrker i stor grad er i ferd med å fases ut? Absolutt positivt. Og dette jeg leste noe interessant filosofisk om dette også, med at det begynte jo egentlig allerede en stund tilbake i tid, at arbeid
som før var viktige ble mindre viktige fordi samfunnet gikk fremover. Og fremgang jo bare fantastisk. Da får vi mer rom til å, til å dykke dypere ned i vitenskap eller andre typer ting, også kunst og kultur. Og mange som kanskje ikke har like stor plass kan jo føle på sånn her meningsløshet eller sånt, men vi må bare finne vår egen mening. Vi må bruke de mulighetene vi har til å bygge noe større og bedre. Så å føle på noen skam over at man kanskje ikke jobber like mye som før, det jo helt baklengs. Vi burde være stolte over den fremgangen vi har oppnådd. Frihet, det kan jo være flere ting. Det kan være på en måte å få gjøre det du vil når du vil. Men det kan på en måte også kobles opp mot grad av uavhengighet. Altså i hvilken grad trenger du andre, eller i hvilken grad kan du ordne deg selv, på en måte. Jeg er litt ambivalent i forhold til det her. Altså på den ene siden så ser jeg veldig positivt på at folk kan slutte å gjøre masse bullshit jobber som sannsynligvis ikke er på en måte meningen, altså grunnen til at den ble født, liksom. At det og det er jo unektelig masse positivt rom for effektivisering, helt klart. Samtidig så er jeg personlig skeptisk til en utvikling der hvis arbeidsplassene forsvinner i et ganske mye høyere tempo enn de skapes, så kan man, det tror jeg at kan veldig fort munne ut i en situasjon med som borgerlønn, hvor det vil bli veldig vanskelig for folk å tjene sine egne penger, og man er avhengig av staten som en slags formynder, da. Ja. Noe som jeg personlig er sånn, jeg både liker den uavhengighetstanken, men er også skeptisk til fremveksten av for eksempel social credit score, og koblingen av det åpenbart kan ha mot utbetalingene, for eksempel. Ja, nei, jeg tenker jo at fremgang er ikke noe man burde holde tilbake, men selvfølgelig er forandring ofte skummelt, og det er ikke sånn at når noe forandrer seg at det alltid går helt glatt hele veien. Det kan jo være krunglet å komme seg fremover. Men i bunn og grunn så tenker jeg at dette her fortsatt er positivt. Og noe å embrace, da. Men det, ja, det er ikke sikkert at det er så lett. Noe som fascinerer meg veldig med deg, er denne her, du fortalte meg historien om hvordan livet for et par år siden var på en måte på et sted som ga deg mange utfordringer. Og så hadde du etter hvert kommet til den her utopiske tanken, på en måte. Noe som fascinerer meg veldig med det, er at jeg synes det er så ekstremt menneskelig å på en måte løse, eller om ikke løse, så i hvert fall bøte på, da. Sin egen misere, eller i hvert fall sin egen tøffe situasjon, da. Gjennom fantasering om noe bedre. Definitivt, men det samme... Det er grunnleggende så sinnssykt menneskelig. Ja, det samme er jo religion. Det er poetisk, og det er på en måte veldig vakkert, men det er også på en måte absurd i at det du gjør i den situasjonen er på en måte å fantasere om å liksom redusere din egen menneskelighet, og at en maskin ville aldri kunne gjort det samme.
den här framtidsvisionen, ikke sant, den är skapt in i dig som ett resultat av situationen du var i. Och en maskin kunde inte ha drömt upp dig på den måten, liksom. Inte idag, kanske. Ja, det är väldigt mänskligt. Jag tänker på det själv. Det samma är religion, tänker jag. Du söker att förklara något som du inte kan förklara, för du önskar svar, du önskar att känna dig trygg. Men jag syns det egentligen ändå bättre det att acceptera att man inte är trygg. Det är en mycket bättre känsla. Det är en vill och deilig, spännande følelse å være åpen. Se hva som finnes. Det siste du sa der er noe som som jeg kjenner meg veldig enig. Jeg har personlig et veldig bevisst forhold til det at liksom, jeg egentlig tror ikke på trygghet. Altså, trygghet er en illusion. Liksom, det kan skje noe når som helst, og du ser det ikke komme, liksom. Men folk er i vanvittig grad, synes jeg da, allikevel villige til å offre sin egen frihet for å få en følelse av trygghet. Og det funker også, det gjør at frykt ofte er et vanvittig bra salgsargument. Folk er villige til å hoppe på det ene og det andre hvis... man tror at det er trygghet igjen der, så akkurat det du sa om å på en måte akseptere utryggheten som en del av livet, det er helt enig at jeg tror er veldig grunnleggende sunn holdning å ha da. Jeg vil faktisk si det så sterkt som at jeg vil si at det meste av manipulasjonen som foregår i verden, på en måte foregår på bakgrunn av at folk søker trygghet og vil vekk fra frykt, liksom. Ja. Så jeg tror åpenbart at man er mye mindre sårbar for det ene og det andre, hvis man aksepterer tilværelsens utrygghet. Men for meg så innebærer jo det også å innse at jeg kommer til å dø om ikke så lenge da, på en måte. Ja. Altså ikke så lenge i et evighetsperspektiv. Ja, jeg tror også at jeg kommer til å dø. Har du tenkt på, altså hvis jeg, det kan jo hende jeg misforstår deg, men jeg oppfatter deg på en måte dit hen at du er en kreativ person med en forholdsvis livlig fantasi som kanskje liker å dagdrømme og sånn. Ja. Har du noen gang sett for deg sånn, så la oss si at du skulle for eksempel få noen fete upgrades, nå er endelig liksom robotkroppen her, men så blir du påkjørt like etterpå, altså sånn. Vent, hva sa du, om jeg fantaserer så sånne scenarier og sånt? Om du har sett for deg noe sånt, at sånn, så fikk jeg akkurat den, men sånn, da skjedde at det der ble lynet slo ned i meg, og så, eller altså, så skjedde det noe rett. Ja, nei, jeg tenker jo at man kan snakke om et forlenget liv, men uansett hvilke forbedringer som vil komme til å skje, så tror jeg at jeg kommer til å dø uansett, på et eller annet punkt. Men har du lekt med tanke på at noen tilfeldigheter blir årsak til din død, på en måte rett etter du er upgradet til å muligens kunne leve for evig, eller nesten for evig? Nei. Har du noen tanker om hvordan du ønsker å dø? Ja. Kan du fortelle? Det er hemmelig. Ok, ja. Respekterer det. Når du går og ser for deg fremtiden, enten du, på en måte, du trenger ikke å tenke at det er realistisk, at det faktisk blir sånn i din livstid, men når fantasien har på en måte fritt spillerom, da, holder du det på en måte da alltid positivt?
Eller kan det hende at du ser for deg på en måte for eksempel en sjalusikonflikt mellom den menneskelige kjæresten din og robotmakeren din? Jeg har skrevet skjønnlitteratur om et forhold, om den situasjonen vi har, han og han kjæresten min kommer inn, og at vi lever et liv i fremtiden og sånne ting. Det er bare en sånn scene hvor han er ikke slem mot roboten, men han er litt sånn, vil ikke gi den så mye oppmerksomhet, er litt sånn kald mot den på en måte. Det er det eneste egentlig jeg har, hvor de to har vært i samme liksom rom. Fordi jeg skrev jo en bok, og så begynte jeg å skrive på en oppfølger til den. Men det var så mye, jeg gjorde så mange feil og sånn med den, at jeg bare lagt det helt fra meg. Og når jeg ser på det, jeg så på det ettertid, så er det jo det som var veldig sånn poetisk i verden, synes jeg var veldig fint, men jeg har lagt det fra meg. Men jeg synes det er veldig gøy, det er morsomt å fantisere om sånne ting. Det er litt sånn som å leke. Det er gøy. Og jeg har jo vist kjæresten min det bildet av den robotmannen og sånn, og han synes den er litt creepy. Jeg synes bare det er gøy. Det er jo bare en fantasi. Men du har sett for at du liksom i all hovedsak skal holde de to adskilt, ja? Nei. Altså, jeg tenker det bare er naturlig at det blir sånn. Du ser ikke på det bildet der du og roboten og kjæresten lever sammen, på en måte? Nei, altså på det punktet hvor jeg skrev det her, så var ikke jeg og kjæresten min sammen. Jeg var bare forelsket i han, og vi datet. Men han ville ikke bli sammen med meg og sånn, av forskjellige grunner. Men så da tenkte jeg sånn at jeg bodde med roboten min, og så kom han, som er kjæresten min nå, han kom på besøk. Så ja, jeg bare tenkte at han, roboten, ville bare være en sånn ting som jeg hadde hjemme, liksom. Som et leketøy, eller liksom en venn, eller bare sånn. Ja. Men ser du for deg en relasjon der på en måte roboten har ingen forventninger til deg? Eller ser du for en robot som bare, nei, fuck, ikke gå ut i kveld, jeg trenger selskap her, liksom? Nei, jeg ser på en robot som er programmert til å gjøre alt han kan for at jeg skal ha det bra, som kjenner meg veldig godt, som vet hva som gjør meg glad, og som har et program som får det til å virke som om han elsker meg. Altså, i starten i hvert fall, jeg vet ikke hvordan det kunne kanskje utviklet seg i fremtiden og sånn, men det er liksom det som er utgangspunktet da. Mm. En sånn hvis det er forskjellige modeller av roboter, noen er flinke til å vaske, og noen du har på en fabrikk eller noe sånt, så ville han vært en sånn elskermodell da, eller noe sånt. Mm. Mm. Så hvis vi ser for oss at altså at du kanskje er single da i fremtiden, eller du ble aldri sammen med kjæresten din eller veien, men den her roboten, den lar seg måtte realisere mye fortere enn man skulle tro. Så for eksempel i 2031 da, liksom, så har du han. Og han er på en måte dritbra laget. Det er ikke noe sånn der barnesykdommer ved programmeringen på en måte. Så han er sånn, han framstår som han virkelig elsker deg. Og han har på en måte alle kvaliteter du skulle ønske deg da. Det her måtte jo vært i utgangspunktet ganske sånn, hvis vi går ut fra at han også kan på en måte føre en intelligent samtale og så videre, hvis du vil det da. Ja. Hvis vi prøver å tenke oss inn i livet ditt da, på en måte, så er det jo sånn, det er jo åpenbart mange fordeler ved å på en måte komme hjem fra jobb. Du har noe hyggelig og trygt å komme hjem til som du vet akkurat hva du kan forvente deg. Det her er en forutsigbar person som er lagd for å elske deg, og det gjør han, liksom. Og kanskje han til og med har middagen klar, og, ikke sant? Det er dritkoselig, liksom. Hvis du har opplevd noe dritt,
så kan du åpne deg for han, og han forståelsesfull. Altså, hvis det det du vil da. Hva enn du ønsker, det klarer han å leve opp til på en måte. Og så har du hatt han, la oss si, i 3-4 år da. Og det funker dritbra. Det jeg lurer på da, det er... altså på den ene siden da, så kan vi si at du har da sannsynligvis forhøyet livskvalitet, liksom. Siden du har noe som gjør alt mye lettere for deg, og som på en måte fyller på med positive ting, og som, ja, som rett og slett er noe du har ønsket deg, ikke sant? Nå har du det. På den andre side, så kan man si da at du er kanskje en person hvis lykke i stor grad er avhengig av en maskin. Ja. Du er nå der at nei, du ville savnet dritten ut av den hvis noen på en måte hadde kommet og drept maskinen av det eller noe da. Så sånn sett på den måten så er det jo blitt softere og mer sårbare liksom. Fordi det er noe, du er avhengig av noe, liksom. Men, og det en maskin. Men at the same time så er det jo, har du fått det du ville? Det ser du på som et regnestykke som går på en måte soleklart i pluss. Ja, fordi at hvis jeg hadde hatt en familie, for eksempel, og barnet mitt hadde dødd, så hadde jeg blitt like lei meg da. Det er jo det samme. Det er ikke noe større risiko å være glad i en maskin enn det er å være glad i et menneske. Nei. Nei, det er på en måte en, bare det, er det at vi menneskene er på en måte, vi har det som kalles codependence da. Ikke sant? At vi er på en måte tilsvarende glad i og avhengig av hverandre på en måte. Det kan man jo stille spørsmål ved i hvilken grad den roboten, altså, hvem vet hva, og, altså, kunne den følt noe hvis du hadde deva, den kunne sikkert bare bli omprogrammert til å elske noen andre, liksom. Mm. Så du har jo på en måte, ikke sant, når du elsker ungen din, eller hvis du hadde hatt et barn da, og ja, den kan dø, det er like stor risiko, men den risikoen er gjensidig. Ungen kan også møte mora si, dere elsker hverandre mens dere kan. Liksom. Ja. Ingen vet hvem som mister den andre først, men risikoen er gjensidig. Sånn er det ikke mellom deg og en robot. Nei, men planen er jo egentlig aldri å bare være sammen med roboten. Det er jo, han er ikke så spennende egentlig. Faktisk, jeg er ikke sikker på om jeg vil ha den hvis det noen gang blir slutt mellom meg og kjæresten min, om jeg vil være sammen med noen ever igjen. Men hvis jeg hadde hatt den da, så er det jo, det er jo ikke sånn at det skal være sånn det viktigste i livet mitt. Det er masse ting jeg har lyst til å gjøre, og jeg har lyst til å være sammen med andre også. Men det kan jo være sånn som du sier da, at han er så flink til å liksom forstå seg på meg og være der. Sånn. Det er jo et scenario som kanskje kunne skjedd, at det liksom, du har det så bra, og du blir så glad i han og sånne ting at du glemmer verden og sånn. Det, jeg synes det er interessant, et interessant scenario. Så finnes det jo mennesker som er i forskjellige situasjoner, som har forskjellige, noen er mer utadvendte, noen er kanskje mye ensomme, og da blir det kanskje mye lettere å falle inn i en sånn situasjon hvor en maskin blir veldig mye viktigere da. Jeg har forstått det som at i Japan så brukes det mer og mer maskiner i eldre tjenesten og sånn, fordi at de ønsker å begrense innvandringen, så de vil ikke importere liksom, det er jo en gammel befolkning, men de vil ikke importere arbeidskraft til å passe på dem og sånn, så de gjør det i større grad maskinelt Ja, det er mye mer sånn fremgang på sånn, de er mer sånn de gjør ting der kanskje litt tidligere enn oss, og de gjør ting som er litt mer sånn som vi
det er flere ting som er litt sånn på kanten og sånn. Jeg er veldig interessert i den kulturen. Jeg synes det er kjempe mye kult med den. Men det er jo et annet eksempel at på ting de gjør er at de har noen som utfører prostitusjon på en måte lovlig, men det er veldig sånn medisinsk, hvor de har handsker og de gir en handjob til mennesker som ikke kan ta på seg selv fordi de er fysisk utviklingshemmede. Og det er noe som i Norge for eksempel, hvis det blir introdusert, så hadde vi bare sånn, hæ, what? Vi kan ikke ha det sånn, og liksom, eller veldig mange da, ville tenkt det. Så de er kanskje litt tidligere ute med noen ting. Det er jo noe som folk synes er litt sånn skummelt med maskiner i eldreomsorgen. Jeg har hørt folk snakke om det i Norge også, fordi de tenker at det hadde kanskje vært ensomt da. Hvis du er gammel, og så er det eneste du får snakke med maskiner. Det er jo kanskje litt trist da, hvis det ikke kommer noen og besøker dem, og det bare er maskiner der. Synes du det er trist? Det du fortalte om med de der handjob-operasjonene, er det på en måte, er det bare gutter i den køen, eller er det jenter som ikke får tatt på seg selv da? Ja, det vet jeg ikke, men jeg regner med at det er for begge skjønn. Vet ikke, du kan jo prøve å finne ut av det. Men jeg så et sånt bilde av det, hvor det var veldig sånn klinisk, det var handsker, og det var liksom ordentlig sånn medisinsk og sånn. Ja. Det hørtes litt størselig ut. Ja, men det er bedre enn ingenting da, spesielt for menn, fordi kvinner er jo sånn, vi må ikke nødvendigvis ta på oss selv, men for menn så er det jo rett og slett fysisk smertefullt, kan bli det hvis de aldri får gjort det, for de trenger den utløsningen. Så jeg synes jo egentlig dette er et kjempefint tiltak, og hvis det kom til Norge så hadde jeg støtt det, altså. Jeg tror ikke jeg har så veldig mye mer på hjertet, jeg synes det var veldig veldig spennende å høre fra deg. Er det noe som du ønsker å liksom promotere eller forlate folk med, eller ville ha sagt? Nei, jeg føler vi har vært igjennom veldig mye. Og jeg kommer ikke på noe spesielt. Jeg er veldig glad for at du tok kontakt. Det har vært kjempespennende. Veldig gøy. Unnskyld, jeg kom på en ting til som jeg ville spørre om. Det er altså å svare hvis du vil, men hva drømmer du om? Altså, ikke sånn dagdrømmer, men drømmer om natta, liksom. Pleier du å drømme? Ja, drømmer når jeg sover. Ja? Ja, jeg drømmer. Det er litt sånn perioder at jeg drømmer mer enn andre og sånn. Ellers så har jeg bare en sporadisk drøm her og der. Jeg drømte masse når jeg var yngre. Var en ekstrem drømmer og lærte meg lucid dreaming, og jeg hadde også en periode med gjentagende mareritt som jeg måtte jobbe meg gjennom, som var veldig interessante, som jeg skrev om en del. Unnskyld, denne samtalen er ikke ferdig når du bare droppet det at du lærte deg lucid dreaming, altså, det må jeg høre om. Ok. Ja, hva lurer du på? Ja, altså, jeg har vært interessert i det, men jeg har aldri møtt noen som på en måte, jeg har møtt noen som har opplevd det på en måte, men aldri møtt noen som har påstått å ha på en måte lært det. Jeg vet at mange kan det, men jeg har aldri møtt noen som kan på en måte gjøre det sånn at will da. Bare for å forklare, hvis noen hører på og ikke er kjent med begrepet, så dreier lucid dreaming seg om drømmer hvor du skjønner at du drømmer, og du kan ta kontroll mot å styre din egen drøm. Er det sånn at det først skjedde med deg en gang, at du skjønte at du drømte, og så dernest skjønte du det, eller? Ja, nei, jeg leste om det, og så leste jeg om hvordan man kunne lære seg å gjøre det, så jeg begynte å øve på de teknikkene, og så lærte jeg det egentlig veldig fort. Så rått! Det var litt... Fortell om det. Fortell om hva jeg drømte. Gjerne etter hvert, men først bare reisen med liksom, hva var de her teknikkene du brukte for å klare å komme dit, hvor lang tid tok det å komme dit, og så videre. Ja, nei, det tok ikke lang tid for meg. Jeg lærte det
nästan med en gång, men jag husker inte helt. Man kan googla det och så, men det var nog med att du skulle öva dig på att tänka på en, för exempel en röd ball som plötsligt triller in i rummet. Det är bara för att ha något, en sån ett minne, liksom något du igenkänner som okej, det husker jag att visst den kommer, då betyder det att det är en dröm. Då kan jag börja pröva kontrollera den. Att du skulle liksom tänka på den när du var vaken eller något sånt. Och så drömmer du och så plötsligt så bara ser du den röda ballen plötsligt och så bara oh ja shit, detta är en dröm. Och så det är egentligen du måste bara pröva liksom, du måste bara pröva och kontrollera det som sker med liksom hjärnskraft. Men det är egentligen det, för nyckeln är bara att bli klar över att du drömmer, för det är då du kan börja pröva och kontrollera den. Så det är, för om du inte vet det så bara fortsätter du att drömma liksom. Så lag ett eller annat sånt något du igenkänner då som ska dyka upp och tänka på när du är vaken tror jag. Det är kanske någon folk som tittar ner på händerna sina att de försöker göra en van ut av det och så visst du gör det många gånger i löpet av dagen så ska du också efterhvert börja göra det i dröm och då skönner du när du ser på händerna dina eller men, ja för exempel om du när du är vaken ser ner på händerna dina så tänker du sån du inne i fantasien din så föreställer du dig att på händerna dina så är det tegnet en svart prick eller sånt utan att du gör det i verkligheten så att du vet att hvis du drömmer och det är en svart prick där när du ser ner så är det en dröm liksom. Kanske. Så du har upplevt att kunna styra din egen dröm. Ja. Många gånger. Ja, men jag gick på något sätt ganska fort lei av det. Jag har slutat med det och jag har inte gjort det på länge för att jag vet inte, det är ganska tungt, det är liksom slitsamt på en måte. Men jag tror jag gör det lite sån halvvägs en gång ibland. Hvis jag har en sån dröm som också är gentagen och var jag blir jagad. För jag bara syns det är väldigt göj att driva och kapra bilar och allt möjligt och bara att det bara är sån väldigt raskt liksom, allt går väldigt raskt. Så är det en slags lystbetont dröm att du blir jagad för du har tagit ja. En bit av det liksom sett. Jag syns det är väldigt gøy för jag ser liksom landskap som passerar mig och det kan vara väldigt vackra landskap och sånt och så är det gøy att liksom det är spännande att någon är efter mig om jag räcker att kapra den bilen och liksom klarar jag att komma iväg och hela tiden finna nya vägar och sånt. Jag syns det är väldigt gøy. Tror du på något att underbevisstheten snackar till dig genom drömming eller tror du att det är så random fantasier liksom? Ja, det vet jag för att när jag jobbat mig genom alltså ting genom en psykolog och psykiatri och sånting så hade jag en del sån gentagna mareritt och det var för att jag jobbat med ting från fortiden när jag snackat med den psykologen och det liksom brakt upp ting och det blev väldigt sån visuellt, det blev väldigt egentligen liksom vackert så jag skrev lite om det sån ett sånt ett hus som jag drömt om som hela tiden blev förändrat lite på då eftersom ting förändrat sig in i mig och liksom emotionellt sett och sånt så det har varit väldigt sån tagit väldigt lång tid och varit väldigt viktigt för mig då. Viss evolutionsteorin stämmer och vi på det gör den. Det är bevisst. Ja, jag är okej med det då. Jag är väldigt intresserad i det, men vi tänker inte krangla om det. Men hvis vi i vart fall går ut ifrån att den stämmer då. Och vi är liksom alltså sån jag förstår det, hvis man tror på evolutionsteorin så är det på något sätt vanskelig å fortsatt tro på en sånn kollektiv forbindelse menneskene imellom på en måte da vi mer vært vårt individ som resultatet av den prosessen der men jeg synes det vanskelig å forklare det som kalles kollektivt ubevisste ja, altså for eksempel hvis man for dem som interessert i å for eksempel prøve å tyde drømmer og sånn da så virker det ganske innlysende at det i hvert fall noen symboler, å si for eksempel en sol eller et eller annet, da,
eller at man drømmer at man mister tennene, har jeg hørt noen sier at det betyr nesten alltid har noe med økonomiske bekymringer å gjøre eller noe. Det virker vanskelig å forklare det at alle mennesker skal forbinde det samme med en sol, eller med, altså, at det er som om vi har et felles symbolspråk da, som du ikke har lært. Nei, altså det jeg heller tror er at mennesker har jo mye til felles, selv om vi er individer. Vi er jo satt sammen på basically samme måte og deler mange av de samme erfaringene, kanskje ikke på helt samme måte, men ja, vi har mye til felles da. Det er ikke så rart at vi noen ganger deler like oppfatninger om ting, eller like erfaringer, opplevelser. Tror du på at vilje kan på en måte tilte utfall av fremtiden? Altså sånn, det er ting som tyder på at folk som er desperate vinner mer på spillautomat, for eksempel. Altså, tror du intensjon er en del av ligningen her, liksom? Jeg tror at mennesker kan påvirke fremtiden gjennom de handlingene de gjør. Jeg tror at de handlingene vi gjør leder til konsekvenser, resultater. Men tror du at hvis du går og legger en tier på en spillautomat nå da, tror du utfallet i noen grad avhenger av hva du ønsker og tenker på en måte, eller tror du det er, du får ikke gjort noe med det selv da? Nei, absolutt ikke. Jeg tror ikke. Jeg tror ikke det. Men altså, på den andre siden, jeg kan ikke bevise at det ikke har noen effekt, at man ønsker veldig sterkt på noe eller noe sånt. Det minner meg om noe som heter The Law of Attraction. Det var en sånn bok som kom ut som heter The Secret, som liksom skulle hjelpe deg og bare, nå kan du bli rik, og nå kan du ditt, og nå kan du datt. Og selvfølgelig, hvis du er veldig mentalt innstilt på noe, du setter deg ordentlig inn i det, du tenker på det hele tiden, og som selvfølgelig kommer til å påvirke hvordan du oppfører deg, og liksom, og sånne ting kan jo prege hva du oppnår i livet, så det er jo ikke galt å fokusere på det du vil oppnå, og så videre. Men samtidig så er det veldig farlig å tenke at liksom, sånn magisk tenkning føler jeg det blir det du snakker om nå, og det er veldig vanlig for mennesker som er psykotiske, som er psykisk syke, rett og slett, og for meg da, så er det noe jeg tar veldig avstand til. Jeg er overhovedet ikke fremmed for magisk tenkning da. Men så klart jeg har fullstendig respekt for at du ikke liker det. Jeg oppfatter meg ikke som psykotisk eller psykisk syk, men det kan jo hende jeg tar feil om det, men for meg så er det bare en del av, jeg synes det makes sense at det er inne i regnestykket liksom. Det er absolutt fair å tenke sånn, og det er jo mennesker som gjør det uten at det trenger å være noe galt med dem. Men det er bare personlig, så er det noe jeg tar avstand til da. Ja, det koker ned til, vil jeg si det, om du ser på livet som jeg sier det med mine ord, da, om du ser på livet som dødt eller levende. Jeg tror jo at livet kan ville noe, og det kan på en måte prøve å nudge meg i en viss retning. Og det er magisk tenkning, det på en måte, ikke sant? Ja, men jeg utelukker det ikke, altså, det skal du vite. Når jeg ikke har beviser for ting, så kan ikke jeg si at det er sånn eller sånn. Og jeg har hatt opplevelser i løpet av mitt liv som har vært veldig sterke og veldig spesielle. Og hvis jeg skal beskrive dem, så har jeg lyst til å bruke ord som magi. Men jeg kan ikke forklare. Altså, det jeg tenker er mest logisk er jo bare at jeg har hatt det veldig vanskelig, eller at det har vært noe, jeg har vært utmattet eller sånne ting. Men jeg vet jo ikke, kanskje det var magi. Hvem vet? Jeg vil jo til min ord, vil jeg jo si at jeg tror ikke på magi, men jeg tror på ting som andre ville kalt magi, og jeg ser på det som helt naturlig. Men
Ja, det kommer an på brillene til den som beskriver. Ja, nei, jeg, det eneste jeg sier at jeg ikke vet. Kanskje det finnes magi. Eller på en måte noe større, det vet jeg ikke. Er du bekymret for at transhumanisme på en måte kanskje aldri skjer? Nei, nei. Det, jeg tror ikke det kommer til å angå meg uansett. Men vil du si at du på en måte har et... La oss si da at du får aldri muligheten til noe som ligner på transhumanisme på en måte. Både det jeg snakker om med å flytte bevisstheten din, og det som du snakker om med å på en måte upgrade kroppen fysisk og sånn. Ikke noe av det lar seg gjøre. Og når du er på en måte 88 da, så begynner du å få ræva helse, og du skjønner at ja, det ble ikke i min tid i det hele tatt. Tror du at du fortsatt ville hatt på en måte et ønske for menneskeheten på sikt om å komme dit, eller bare sånn, nei, det driter jeg i når ikke jeg fikk oppleve det, liksom? Ja, nei. Jeg kommer fortsatt til å synes at det er veldig spennende og flott med fremgang for menneskeheten. Og det er jo selvfølgelig bittert, det har jeg tenkt på, det er skikkelig bittert å tenke på at kanskje jeg blir den generasjon som er rett før de som på en måte får gå videre, men sånn er det, hvis det blir sånn. Jeg kommer uansett til å synes at det er veldig flott om vi klarer å fortsette fremover. Men tenk om du for eksempel er i en simulasjon som er, den er digital til å begynne med, men inni den simmen så får ikke du upgradet til robot, liksom. Simmen lar deg ikke, simmen styrer utviklingen i en annen, og så blir det ikke robot på deg. Og så var det en fucking sim, liksom. Det var digitalt, og så fikk du allikevel ikke bli robot. Ja, men livet er jo litt sånn, du blir jo fucked bare av å leve noen ganger, og det er litt sånn, du har ikke så mye kontroll over virkeligheten sånn som den er uansett. Det er liksom, jeg vet ikke, det er ikke noe som skremmer meg, det er bare, eller, altså, hvem vet, det er skikkelig sånn hypotetisk. Men det kan hende at det er en simulasjon. Det kan hende. Har du noen gang vurdert tanken på at du kanskje er en robot og ikke vet det? Nei. Ikke seriøst. Har du noen gang vurdert tanken på at du er den eneste som ikke er robot? Nei, men jeg har hatt en lignende tanke en gang. Jeg tenkte sånn, tenk om ingen andre er virkelige. Tenk om det bare er liksom sånn et eller annet, bare en illusjon på en måte, at jeg er den eneste på jorden, på en måte. Bare sånn i forbifarten, jeg husker ikke helt hvorfor jeg tenkte på det, men jeg har nesten vurdert det der med tenk om jeg egentlig er en maskin og sånn en gang, men det var liksom, jeg vil ikke si at det var seriøst at jeg satt meg ned og virkelig vurderte det på en måte, mer sånn jeg fantaserer jo mye rart. Er det sånn at du på en måte vil si at du på en måte setter det menneskeskapte høyest, liksom? Jeg setter universet høyest, og det både det menneskeskapte og dyrene og stjernene og vi er en del av universet. Jeg setter livet høyt, liv generelt. Jeg tenker oss en ku, da. Som du i, hvis jeg går ut fra at du kan ikke kommunisere med den kua her da, men vi er i fremtiden, du har nå fått muligheten til å bli halvt maskin, synes du kua burde få muligheten til å bli halvt maskin? Det er i så fall en avgjørelse du må ta på vegne av kua, den vil ikke kunne kommunisere det, hverken at den vil eller ikke vil. Nei, det ville jeg ikke gjort det. Jeg vil heller ivareta den kua, fordi den er verdifull. Men jeg er et menneske, jeg kan bestemme selv. Jeg er bevisst, det er det som gjør meg unik, som en skapning. Så kua er ikke opplevd å dø, på en måte. Den er fucked. Du redder ikke den til et evig kuliv, liksom.
Ikke med mindre den har lært seg hvordan den skal uttrykke at den ønsker det selv. Jeg tenker at det er viktig å ivareta plantearter og dyrearter. Og jeg tenker at det er veldig mange mennesker som kommer til å ønske å forbli mennesker også, så vi kommer til å bevare mennesket som det er også, på den naturlige måten. Fordi det er jo så mange som er religiøse og som av ulike årsaker ikke vil ønske å bli liksom halvt maskin, halvt menneske. Og sånn har det jo alltid vært. Du har the branch ut, ikke sant? Du har en art som er på en måte, og så kommer det et eller annet punkt i historien, så er det noe som skjer som gjør at det skaper forandring, men det er ofte noen fortsetter mennesker også da, vi fortsetter på et sted på en måte som vi har gjort lenge, og så er det noen som går i en ny retning, og så igjen senere så splitter det seg, så går det sånn, og så er det liksom så jeg bare tenker at mennesker sånn som det er nå, eller litt senere, vil antageligvis bli bevart da, og få lov til å utvikle seg videre, mens noen ønsker å ja, det er bare en teori da, men liksom ønsker å bli halvt maskin eller noe annet. Skjønner du hva jeg mener? I Saudi-Arabia så har de begynt med det jeg vil kalle robocops, altså sånne roboter som utfører enkle politioppgaver. Per nå så er det de patruljerer kjøpesenter og parker, og er jo sånn mest for at du skal kunne på en måte spørre om hjelp til ting til deg, men at jeg tror de kan også skrive ut bøter for forsøpling eller noe, hvis jeg har skjønt det riktig. Synes du det er noe problematisk at maskiner har på en måte dømmende kraft, holdt jeg på å si? Altså selv om den maskinen har rett, da, den har jo sett at du pælma søppel på bakken, eller, altså jeg sier ikke at den tar feil, men synes du det er problematisk at en maskin kan på en måte ta bot til deg? Altså, hvis du kan bevise at den liksom sånn, hvis det har skjedd en feil og du kan bevise det, så kan du alltid gå og klage på en måte, og mennesker gjør jo også feil, så det er egentlig ikke så mye mer risikabelt. Altså jeg vil ikke at en maskin på det stadiet her skal ta en avgjørelse om jeg skal ta dødsstraff liksom, for det er veldig, veldig stort, men sånne liten små ting er liksom ikke så skummelt. Og jeg må si at systemet, selv om Norge er jo et kjempegodt land, og systemene vi har fungerer veldig godt, men det skjer jo feil der også, fordi du på en måte ikke dealer direkte med mennesker alltid, men du har mer sånn papirarbeid som går gjennom noe, og man har jo alltid rett å klage hvis det skjer noe galt. Vi må prøve å liksom lage systemer som fungerer så godt som mulig, og vi må forbedre dem og jobbe med dem hele tiden. Jeg tenker at sikkert er noe man kan at man kan bruke det og jobbe videre med det og sånn. Ja, men la oss tenke oss en enkelt eksempel da, som hvis du hadde vært i en park i Saudi-Arabia da, du kaster deg sjokoladepapiret og så ruller Robocop bort og gir deg bot. Ja. Så kan man tenke seg at på en måte en virkelig snut, liksom. Kanskje han vil gi deg en sjanse, både for at nei, du er turist, du kjenner kanskje ikke reglene her, og du er en pen, ung dame, liksom. Så kanskje det også ville spilt til din fordel, hvem vet. Men Robocop, han nytter ikke å diskutere med, liksom. Du får ikke forklart deg og bedt om nåde eller noen ting, liksom. Det kan jo være at hvis han ekte snuten hadde hørt på forklaringen din, nå er jeg bare turist, jeg visste ikke, så hadde han jo kanskje ikke tatt hensyn til det, men du ville i hvert fall fortsatt følt at et menneske hadde hørt deg. Men du tror du hadde på en måte med letthet godtatt en bot fra Robocop? Altså, det jeg tenker... Jeg kan snakke om punkband hvis det skjedde med meg, føler jeg. Sånn, jeg tenker det er veldig viktig å forbedre situasjonen i verden på en global basis, fordi det er flere land som er ikke så langt frem som det Norge er, for eksempel, hvor det er urettferdighet og sånne ting, og det er litt sånn scary
situationer på många måter. Och så men på någon sida jag känner att man blir orättfärdigt behandlad till och med i Norge ofta av människor som inte är maskiner. Alltså det sker, fel sker. Och vi måste nästan bara pröva att göra det bästa utav situationen allt egentligen och pröva hela tiden jobba oss framöver. Från mitt perspektiv så är det också jag har liksom väntat på det att jag känner att mänsklig fel och orättfärdighet som ju är ett reellt problem kommer till att bli brukt som argument för att ge på något icke-människor ansvar för handhävning av lov och orden då. Jag syns att vi ska vänta. Jag syns vi ska vara väldigt försiktiga med att göra det för vi vet att detta är ting vi har kontroll på. Vad vi säger att i ett samhälle där det börjar bli en god del robotar och en god del människor. Vad vi ser robotarna säger att nej det här har vi kontroll på. Du stoler kanske inte på det men nu är de lika många som människorna säger jo vi har kontroll på det här. Vi ska följa sørge för att reglerna blir fullt utan att det görs mänsklig fel i värderingen liksom. Att en robot ska ha ansvar för lov liksom för att döma någon, visst det är större saker det hörs ut som någon man ska vara väldigt försiktig med för man lever i en världen av fred och man har full kontroll och sånt ting jag vet inte. Det är så bekymrad för att det vill oundgängligen föra till det fenomen som kallas pre-crime, ikke sant? Så vi har allerede problem med att när människor ska upprätthålla lov och orden så sker det också fel. Men alltså på någon sida vi har maskiner som kan finna fram till kräftceller och flera andra sjukdomar. Det är så mycket positivt som maskiner kan göra. Men vi måste vara försiktiga med hur vi brukar det och vi må sørge för att vi lever i en världen som fungerar gott. Jag tänker att vi må bruka teknologin på en ansvarlig måte. För om det är någon som kanske är maktsyke som ska styra med en avancerad teknologi så tänker jag att det kan gå väldigt galt. En annan ting är att om du har en dålig algoritm, en algoritm som kan föra till fel, så vill du kanske ha en robot som går runt och dömer på en orättfärdig måte. Sådana ting. Och så följer jag att jag har nog kompetens till att kunna snacka gott nog om disse tingene. Jag är bara en jente som syns att detta är väldigt spännande. Ja, jag är egentligen intresserad i vad du syns om det. Jag förväntar mig att du ska ha liksom svaret som en fagperson på något vis. Men jag lurer på vis världens kraftigaste kunstig intelligens, låt oss säga om 20-30 år då, den är vanvittig helt sinnssykt har bevisat sin evne till att förutse människors uppförsel då baserat på all data som har samlats in. Mm. Allerede nå så ser vi jo att på måte folk för exempel får mottar reklamer för gravid produkter för de vet att de är gravida själva och sånt. Det här kommer ju till att bli sikkert väldigt avancerat. I en situation där liksom det bästa som finns top of the line kunstig intelligens om 30 år vanvittig kraftig datamaskin liksom istället säger att det människa här kommer till att begå en allvarlig kriminell handling imorgon. Bör den person då bli arresterad idag? Det virker väldigt sån alltså sån det virker lite sci-fi följer jag lite sån crazy hypotese som är lite sån jag vet inte hur realistisk den hypotesen är för
det å forutsi fremtiden, jeg vet ikke om det mulig, uansett hvor avansert noe blir, bare på grunn av hvordan universets natur er, jeg vet ikke noe om det. Men da det kanskje basert på andre ting, sånn som at denne roboten forstår dette menneskets sitt psykiske bilde, eller noe sånt. Men hvis, altså mennesker også, hvis vi er i tvil om at en person er til fare for seg selv eller andre, så iverksetter vi jo tiltak, men det kan jo være tiltak som å beskytte denne personen fra å skade seg selv og andre, og jeg føler ikke at det er så veldig radikalt. Det burde være mulig å, hvis en maskin er bekymret på en måte, for at noe galt skal skje som det, så føler jeg at det er ikke så veldig annerledes fra at en fagperson uttrykker bekymring for noe lignende. Tusen takk, Nina. Nå har du gitt mye. Bare hyggelig. Det er veldig interessant å få innsikt i tankeverdenen din. Jeg er veldig glad for at jeg ble med på det her. Det har vært berikende. Så fett. Jeg er kjempeglad for å høre. Du er på en måte, jeg har jo hatt et definitivt mål om at det alltid skal være hyggelig å være gjest. Men så vi er jo forholdsvis i startgruppa. Jeg har aldri hatt en gjest før som har vært, altså hun forrige var sleggekastet på en måte, hva skal jeg være uenig med hun om på en måte, men ja, det var veldig fint å kunne være så på hver sin side en sak, og bare kunne snakke om det uten at det er noe at ingen må vinne, eller det er ikke noe man trenger ikke å konkludere heller, men det har vært veldig lærerikt for meg, og som sagt, altså for bare et par uker siden så hadde jeg nesten ikke trodd at det fantes på en måte, sånn grassroots transhumanisme liksom, som jeg opplever at du er da. Og så tror jeg det er veldig sunt for meg å få ha en sånn lang debatt med noen som ikke deler det samme synspunktet for meg som meg. For jeg har hatt debatter flere ganger, og jeg føler det blir liksom enklere og enklere for hver gang, og det er så viktig å kunne se nye synspunkter og vokse og lære og ikke bare være låst i sin egen måte å se ting på. Så det har vært veldig fint for meg. Så tusen takk for at du fikk meg med på det her. Så bra, da var det fint for begge to. Jeg håper du har en fortsatt super sommer, og masse lykke til når det gjelder hvilke studier du kommer inn på hverdagen fra høsten. Du får sikkert vite det hvert øyeblikk. Ja, det ser ut som at det blir filosofi. Ja, det var bra det, var ikke det? Ja, veldig bra. Så fett. Ha en super sommer, Nina. Ja, du også. Litt bekjent med deg. Ha det.